Jeg heter Karin Magnusson, og jeg er forsker ved Nasjonal kompetansetjeneste for revmatologisk rehabilitering. For tida så jobber jeg blant annet med et postdoc-prosjekt om artrose, som jeg skal fortelle litt mer om nå. Artrose er en vanlig leddsykdom, og det rammer som oftest hofte- og kneledd. For de som er alvorligst rammet, og som ikke responderer på annen behandling, kan det være nødvendig med leddproteseoperasjon, der en skifter ut hele leddet med et kunstig ledd. En vet at både arvelige faktorer og miljøfaktorer har betydning ved utvikling til artrose, men jeg ønsker å undersøke nærmere hvordan disse faktorene påvirker risikoen for å utvikle alvorlig artrose i knær og hofter, som leder til at en må skifte ut leddet. I dette prosjektet har vi koblet sammen data fra to registre. Tvillingregisteret, hvor alle tvillinger i Norge er registrert, og leddproteseregisteret, der 95% av alle leddproteseoperasjoner i Norge er registrert. På den måten har vi kunnet funne ut om tvillingene har fått hofte- eller kneprotese på grunn av alvorlig artrose. Dette gir nyttig informasjon om arv og miljø som risikofaktorer for proteseoperasjon ved alvorlig artrose. I studien har vi funnet at alvorlig hofteartrose ser ut til å være svært arvelig, særlig for menn. De arvelige faktorene vi snakker om da, det kan være nedarvet vaner, oppvekstvilkår og genetiske faktorer. For kvinner så spiller de arvelige faktorene en mindre viktig rolle. Det ser ut til at overvekt har en større betydning for kvinner. Funnene våre tyder altså på at mulighetene for forebygging til alvorlig hofteartrose er forskjellige for menn og kvinner. For menn så kan det være vanskeligere å forebygge hofteproteseoperasjon, for det er vanskeligere å gjøre noe med arvelige faktorer. Mens for kvinner så kan det å gå ned i vekt dersom man er overvektig være tilstrekkelig for å redusere risikoen. For kneartrose derimot er funnene mer like for menn og kvinner. Både arvelige faktorer og kroppsvekt påvirker risikoen for alvorlig kneartrose. Både kvinner og menn vil ha nytte til å redusere kroppsvekta dersom de er overvektige for å redusere risikoen for å få kneprotese.